Stig Lorentzen er lei av at politikerne, både på venstre- og høyresiden, snakker om å forbedre samfunnet uten å gjøre noe. Nå har han startet et blokkuavhengig parti som setter samfunnssaken foran andre saker. Jeg elsker samfunnet. Her kan jeg finne ro og lade batteriene. Å lade batteriene kan han trenge. Stig Lorentzen er midt i valgkampen med sitt nystartede parti, Samfunnspartiet De Grå. Et parti hvor samfunnssaken står høyest på dagsorden. De fleste partiene de ser på samfunnet med en venstreside, med en høyreside. Men samfunnet har jo ikke en høyre- eller en venstreside. Se her. Ingen høyreside, ingen venstreside. Det er bare utside og innside. Og vi har politikken vår på innsiden av bøtten. Ja, men denne esken har jo fremdeles en venstreside og en høyreside. Ja, men det er derfor vi bruker en bøtte til å forklare dette. Samfunnspartiet De Grå er det eneste partiet som tør å si at også vanlige borgere har et ansvar i kampen for et bedre samfunn. Disse her kan folk sette ut selv på steder det har grodd igjen. Da. De her vil igjen tiltrekke seg gravmaskiner, som kanskje begynner å bygge hus, de bygger veier, torg, altså steder folk kan møtes, såkalte grå lunger. Hei, jeg heter Marie, og jeg elsker samfunnet mitt. I dag snakker politikerne om mange ulike saker, men det er ingen som snakker om den viktigste saken, samfunnssaken. Derfor lover vi i Samfunnspartiet De Grå 250 000 samfunnsrelaterte arbeidsplasser. Fordi samfunnet er viktigst. Uten samfunnet stopper Norge. Selv gjør Stig Lorentzen mye for samfunnet på privat basis. Han mener vi må gi tilbake det vi tar fra samfunnet. Jeg for eksempel, jeg bor i et samfunnsnøytralt hus. Som du ser rundt her, så glir jeg sømløst inn i samfunnet. Til og med på taket er det samfunn. Men ingen dører her. Det er sånn venstre- og høyre-politikk. Bygg dører, bygg vegger. Skill deg ut fra samfunnet, sperr deg av. Nei, det er et hus som er jo en del av et samfunn. Bussene her, der, de har jo like mye rett til å være her som vi har. Ifølge Stig Lorentzen viser undersøkelser at flertallet av velgerne er enige med Samfunnspartiet De Grå. Ha en fortsatt fin dag. Noe han ofte får bekreftet når han står på stand for partiet. Unnskyld, kan jeg stille deg et spørsmål? Ønsker du et bedre samfunn? Ja. Ja? Det var et lett spørsmål. Ja, og det har jo vi programfestet. Et bedre samfunn innen 2020. Og dersom partiet skulle havne i vippeposisjon, er de bare villige til å forhandle hvis de får uttelling på samfunn. Hvis vi får gjennomslag for mer samfunn, så vil vi droppe både miljøsaken og utenrikssaken. Og muslimsaken. Så det vil droppe tre saker?